Kommer snart til å joine oss. Du, NRK P3 Gullsnutten, skjerp deg nå. Nei, hvor kom den fra? Hæ? Hvor kom den kommentaren nå, han? Hvilken stream? Din. Min! Ja. NRK P3 Gullsnutten er timeout, ja. Nei, ikke slem mot deg, nei! Det er du som er slem mot ponneren, Mutsa og SLIME! Hei, lykler! Men du trenger ikke å skrive at du ikke liker visse streamere, da! I min stream! Da får du faktisk en ban, eventuelt timeout, altså. Det er sånn, så synger jeg. Du mener vel timeout, eventuelt en ban? Ja, det var det jeg mente. Det var det egentlig. Takk for at dere så på videoen her. Gjerne legg igjen en like på kanalen på videoen hvis dere likte den. Abonner på kanalen hvis dere er ny på kanalen, så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Hei, lykler!